Så har vi en solskjermingsbryter. Ser ut som egentlig en ganske normal bryter. Men når vi legger den inn på hubben vår, sånn at vi får hubben til å lese av vindforhold og vær og alt i området, og får den til å styre seg opp og ned automatisk. Og på kjøkkenet for eksempel, så hadde det vært glimrende å ha en sånn smart stick. Han kan styre kaffetrakteren inn. Ovner kan han styre. Så den er litt større enn vanlig. Men du har jo en smart funksjon, så det er ganske sterk stikkontakt. Men det som vi plugger i her, det er det som styrte av smartsystemet. Så du kan overstyre med den for å få den på. Eller når vi trykker på bortebryteren, så slår han den av, sant? Om han har vært på. Og vi kan stille tiden på hvor lenge denne skal stå på. Men når vi går fra huset, så vil vi gjerne at sånne ting ikke skal være på. Da. Her ser du en enkel smartstikk. Den ser jo nesten helt like ut som en vanlig stikkontakt. Eneste forskjell er den lille knappen der, så du kan styre den manuelt med. I tillegg til å styre den på appen. Og her, hvis vi ikke skal bytte en stikkontakt, så kan vi sitte en slik på en helt ordinær stikkontakt, og på den måten gjøre den smart. For da kan vi legge denne til i appen i stedet for. Og her har vi da et relé. Med et sånt produkt som dette, så kan vi gjøre produkter som gjerne ikke er smart, smarte. Og da kan vi velge selv hvor mye vi vil gjøre smart. Vi trenger nødvendigvis ikke å bytte bryteren. Vi kan bare hive en sånn inn. Her er en bryter som de fleste kjenner igjen. Dette er da en vanlig smart bryter. På av og på. Og den får vi selvfølgelig i andre farger enn hvit. Så har vi da en fin trådløs bryter. Så den kan vi henge hvor som helst. Den kan vi velge til å ha styre én zone, to zoner, eller vi kan bruke at det er for eksempel en stemning, at da har du lys over sofaen på, lys under kjøkkenbenken gjerne. Og den kan brukes også til å slå alt av. Hvis du har en utgangsdør, så kan du få den til å slå av alt sammen. Når du går. LK-hubben vår her. Det er da hjernen i smarthuset. Den passer i en enkel bagboks. Og den styrer alt. Så vi har via app og alt sammen.